post. Og ettermiddag her er lørdagens nyheter. 100 rebell til vognen. Er vi? Ja. Hei, Miss Sigurd. Velkommen til Kulturmagasinet. I dag skal vi på påskeutstilling. På første påskedag, da var vi på Obrestad. Vi besøkte Hå gamle prestegård og Obrestad fyrmuseum, og vi var også en liten snartur innom Obrestad havn. Obrestad havn har jo blitt erklært av Riksantikvaren som verneverdig, og akkurat nøyaktig hva som skal skje der nede, det vet jeg ikke, men det skal i hvert fall skje en opppussing og tilbakeføring til den standen vi hadde for en del år tilbake. Og med Obrestad havn, der starter også Kongeveien, som jo går forbi Obrestad fyr og videre bortover mot Hå gamle prestegård, og så forsvinner han videre oppover mot Kongeparken og videre innover i landet. Så langs Kongeveien kan du gå ifra Obrestad havn og bort til fyret, besøke fyrmuseet og fortsette bortover til Hå gamle prestegård. Fantastisk natur, fantastiske utstillinger og fantastiske lokaler. Og det å nyte utsikten ifra hovedhuset på Hå, det er det noe eget med. Så ta med hele familien og legg søndagsturen til Hå. Lørdag 6. april åpnet en ny utstilling på Hå gamle prestegård. Kunstneren som stiller ut er Dag Storaker, og han presenterer både maleri og skulptur. Dag Storaker er en dristig kunstner, både i sin uttrykk og i sin utstillingsprosjekt. I lang tid har han arbeidet med en stor vandreutstilling bestående av tegninger og skulpturer. Utstillingen som åpnet i Drammen kunstforening i januar skal i løpet av 96 vandre til kunstforeningene i Kristiansand, Skien, Haugesund, Molde og Bodø, til Hå gamle prestegård, Nord-Trøndelag fylkesgalleri og Norsk skogbruksmuseum i Elverum, før den lander til slutt i Moss kunstforening i november. En vakker og spennende katalog følger utstillingen. Til hvert kunstverk har journalisten Kjell Eriksson skrevet en tekst. Disse tekstene kommer til som en dialog mellom kunstner og skribent, og de er skrevet i håp om å fjerne noen terskler for publikums tilgjengelighet til utstillingen. Dette burde gjøre vandreutstillingen svært egnet overfor barn og unge. Obrestad fyr ligger mellom Hå gamle prestegård og Obrestad havn. Avkjørsel fra Riksvei 44 nær Nøbu. Mot vest ligger sjøen, og langs den går gamle Kongeveien som for turgåere binder anleggene sammen. Naturen her er unik. Området ligger i verneområdet på Jæren. Fyret ble bygd i 1873 og var automatisert i 1991. Obrestad fyr er et kulturhistorisk anlegg. Her vil besøkende få kunnskap om fyrhistorie og kystkultur gjennom et autentisk fyrmiljø, samt en utstilling om forlis og redningsarbeid langs den farlige jærkysten. Thank you.
Ja, kunstutstillingene på Hå gamle prestegård og kulturutstillingene på Obrestad fyr, de anbefales på det aller varmeste. Og informasjon om åpningstider til disse stedene, det finner dere på Tekst-TV. Museumsoversikten, den ligger på side 150, og galleri-oversikten på side 170. Så blar opp på Tekst-TV, så finner dere ut hva tid det går an å besøke disse stedene. Og som sagt, det er helt skjønt å sitte i hovedbygget på Hå gamle prestegård og nyte utsikten mot havet, uansett hvordan været er. Utstillingene de er like gode uansett vær. Men i flott vær, det å gå langs sjøen mellom disse utstillingslokalene, det er helt utrolig. Og så har du også gravfeltet ut forbi Hå gamle prestegård. Det er jo også vel verdt et besøk, men da bør det være fint vær. Men uansett, ta familien med og nyt dagen på Hå. I påsken så sendte vi et program fra Galleri Amare. Men siden en del hadde påskeferie, så sender vi det i reprise nå. Utstillingen av Åke Berg, den kommer fra Larvik. Altså Åke Berg er fra Larvik, ut forbi Larvik, et sted som heter Tjodalyng i Kjølling kommune, som ligger med i Vestfold mellom Larvik og Sandefjord. Og motivene hentet da fra kysten ut forbi Vestfold da. Og det er fargerig, veldig fargerig kunst. Det er det som han brenner for å fortelle, det er at det er mye vakkert rundt oss. Og, mye, og dette vil han gjerne trekke inn i hjemmene, for at vi, hver enkel av oss, skal kunne ha glede av det vi ser. Og at det skal gi noe positivt i hverdagen. Åke Berg er fulle 50 år i år. Litt senere på året, og i den forbindelse så har han et særdeles travelt jubileumsår. Denne utstillingen som er her i galleriet, den er lagt for utstillingen her. Det er bilder som han har lagt de siste par årene, med tanke på denne store mønstringen her i Galleri Amare. Men etter allerede uken etter at denne utstillingen er slutt, skal han ha utstilling i Østfold, i Ås kunstforening. Og en del av de bildene som er her, vil da gå videre til denne utstillingen. Men alt det som er solgt her blir jo selvfølgelig værende i Stavanger, og folk skal få hente ut bildene sine nå rett over påske. Når det gjelder Åke Berg, så er han, skal du si, han har slått igjennom i de siste 10 årene. I 84, 85, 86 og 80 fikk han sin kunstutdannelse med Statens kunst- og håndverksskole i Oslo og Statens kunstakademi. Han har hatt utstillinger i en rekke kommuner. Og han har også hatt utstillinger i utlandet. Blant annet har han stilt ut i London, han har stilt ut i Finland, og han har hatt utstilling i Tyskland. Og han er kjøpt inn til mange institusjoner, og han blant annet Dresdner Bank i Wiesbaden i Tyskland har kjøpt inn et bilde til utsmykking. Sånn at han begynner å bli internasjonal. Og han har opplevd det som mange kunstnere drømmer om, det er etter hvert å få god pris for det han lager. Prisen kommer jo av etterspørselen, og etterspørselen på hans fargerige, glade malerier er så stor at prisen stiger. Han greier ikke å lage nok bilder, og i stedet for å masseprodusere, så går heller prisene noe opp. Det er det som for så vidt de som eier bildene er glad for også, selvfølgelig. At når de kjøper bilder, at det har en verdi som holder seg. Her i galleriet så har vi mye forskjellig kunst, selv om vi har separate utstillinger hvor en kunstner får presentere seg, så har vi alltid mye annet også. Og en annen ting som synes pynter godt opp, mellom malerier, det er jo da skulpturer. Og jeg er spesielt glad i skulpturer selv, så derfor
tar jeg med glede imot når kunstnerne tilbyr meg skulpturer som jeg kan få stille ut. Og vi, på bordet her, eller på denne sammensetningen som vi har her, så er det skulpturer av mange forskjellige kunstnere, og i forskjellige materialer. Det er noen i leire av kunstneren her i byen, Yang Su. Det høres jo voldsomt internasjonalt ut. Det er jo en kineser som har bosatt seg her i Stavanger, og som nå har bodd her i 4-5 år, og som er veldig dyktig, blant annet i å lage skulpturer i leire. Videre så har vi bronseskulpturer av kunstnere fra Oslo, blant annet avdøde Arne Durban, som hadde sin siste utstilling her i Galleri Amara. Og han sa etter at han døde, eller før han døde, at han gjerne ville at en del skulpturer skulle stå igjen her. Og så er det døtrene hans som da eier dem. Videre så har vi også noen skulpturer som kommer fra Spania. Det er noen meget anerkjente kunstnere i Spania som har slått seg sammen om å lage et støperi hvor de kan støpe bronseskulpturer billigere ved det at de jobber sammen og at de lager i større opplag. De nummererer de, og så fordeler de de til mange forskjellige land. Det er faktisk over 40 land som tar imot skulpturer av disse kunstnerne. Ja, det er alltid en glede å ønske velkommen til Galleri Amara, men spesielt velkommen er en jo nå, i forbindelse med at vi har 5-årsjubileum. Vi startet tidlig på våren 1991, og denne våren har vi da hatt tre utstillinger, jubileumsutstillinger, for å markere at vi nå er 5 år. Ja, de tre siste utstillingene har da vært jubileumsutstillinger. Og da har det vært kunstnere som lager kunst som står liksom for det som galleriet skal stå for, nemlig glad kunst. Altså fargerike, glad bilder som skal gi oss alle glede i hverdagen. Altså det er den viktigste funksjonen for kunsten, sånn som jeg ser det. Kunsten har selvfølgelig mange andre funksjoner. Den skal vekke, den skal forarge, og så videre, og så videre. Men den viktigste, så desidert for meg, det er den kunsten som kan gi oss noe godt. Gode, varme tanker, glede i hverdagen. Ja, Galleri Amara heter jo Amara, og Amara betyr egentlig å være glad i. Det betyr egentlig å elske, og elske det vakre, det skjønne. Og derfor valgte vi det navnet, fordi at jeg ville vise vakker og glad kunst. Så Galleri Amara er valgt, navnet er valgt med omhu da. Åpningstider og telefonnummer til Galleri Amara, det finner du på tekst-tv side 170. Det var det vi hadde for i dag. Når det gjelder museumstafetten, så kan dere se hva som skjer der på tekst-tv side 169. Altså museumstafetten på side 169, og generell informasjon om museene på side 150 på vår tekst-tv. Vi snakkes neste uke. Ha det bra.